Jeg skal gå på butikken i hast. Da ender du opp med å kjøpe 7 epler dekket i plast. 6 fine bananer som umami og kvast. De egentlig bedre når de dekket i plast? Her har vi par som dekket i plast. Unødvendig. De kan jo bare låse den. Men papirlåsemekanisme får seg godteri av for tidlig produksjon. Alt for mye plast. Hvorfor kjøper vann som dekket i plast? Dere dumme, eller? Dere har vann i springen. Her har vi vann som dekket i plast. Som dekket i papp. Som dekket i plast. Hvorfor kjøper en saks som dekket i plast? Så du trenger en saks for å åpne